Kan du ta kontakt med meg hvis du ser ham? Ja, det skal jeg gjøre. Ja, hva skjer her da? Litt av en fest vi har. Vent litt. Å faen, der er hun. Ha det bra. Pat! Hva er det som går av han? Ja, gå for faen. Er det ulovlig narkotika? Ja, jeg røyka litt. Ja da. Men jeg sugde den meg, og det var sånn. Kan du ta Ja, hva skjer? Vent litt. Rommet Går av han? sugde den meg. Det er veldig sterke saker, ja? Merker dere nå, eller? Men han gikk igjen før jeg fikk snakket med ham. Hør her. Jeg må opp og fjerne liket hos majoren. Der ute. Jævla hippier, ass. Nei, Hvor var du i går? det går. Kjerring, faen. Hallaballa, hva skjer da? Er det mer igjen, eller? Jeg har en svin her, liksom. Vi kan bytte. Så, leverte feil pakke, det liksom. Kjerring, faen.